Gåa morgon. Gåa morgon. Fortell jeg noe som jeg opplevde i jar. Jeg har det sånn her at en parster av mine bøn noen avvis som god er lagt mer i hjertet, som jeg nevner, og har gjort, som folk har bygget for i 20 år. Og som ganske 6 år. Så det da jeg kommer til det, så det nesten som en ramsa. Og øysene til at var det tjunabond, og var det nøyomvendt folk. Men så det til at kattle og frelsa av oss. Og så tar jeg av bygge, setter meg opp, så kommer Guds rødt, på en av veien 18 til å bygge. Fær til hansare. Jeg får ikke si navn. Og det ikke bare øyne fær, men du vet, jeg kvar det her, fær til hansare, ja, men så fær jeg for meg etta, fær til hansare. Og så røyner jeg å sette meg nye at gjøre noen rettinger, atter fær til hans her, det kommer morgen tror jeg ferdig da. Klokka var 11 om morgenen. Så fyrir røyga jeg meg. Fann meg omkring traktat fram og så vidt. Jeg sier, ja, kunne lese disse traktatene og gjøre den sammen. Halleluja. Så om 2 tøyner så fører jeg til hans her. Benker jeg på. Han var en som hadde inne. Ja. Og han gjør så kaffe, så sitter jeg her, og så sier jeg til når jeg kommer til å ta seg om Jesus, tog jeg at du må ikke være fortapt, vil ha det frelstan, vidt himmels, bare på en fremman av det vårt. Han sier at det var snedet. Det var han forlover, han bor sammen med damene, så sier han sier, det var snedet. Jeg sier vi damene, og i 4 dagen, nei, jeg må fra tås av 20. Tog at det var for jeg rørast i noen. Vi fyrir noen kvann det. Og nå kom han i skola, og her var en tryggvande dronker som alla togene tås av gjennom Jesus. Han var ikke fri for sin. Og han sagt, jeg må fra tås av 20. Heilig anden hører alt. Så sier Heilig anden, fær til hansara. Så sier han, det var snedet til å komme. Jeg har alle snakket av det. Det visste jeg ikke av. Så hetta var så lukka som tekjen til hans her at god virkar, god til, god void alt. Og hetta lukka som fenga hans her oppmerksame. Så at jeg har 2 traktater i leir av hans her bor, og hina av mitt bor. Nei, ikke mitt bor, mine med i en bor, ikke. Vi sa det ikke, vi 2 bor. Det var en sånn øyelig øynfølt. Skjei livsviktig ting, som Guds år klart sier ok. Alle mennesker skulle framfyre Guds dømstøl ta i til dødja. Nummer 8. 2. Det jo best 2 stø, plass, salen kan fære til. Nei, til helvetes. Det til himmels, så han det først, edla og i helvete. Bare fra manna. Nummer 3. Jesus Kristus øynaste vevor til himmels. 4. Öll menneske hava. Nei, öll hava synda.
Øysene to. Jeg leser det spegelvendt, det er ikke lagt først. Nummer 5. God elskar ødel. Øysene til. Du så elskar i god høymen. Ja, så hever han øysene elskar til, og gjørst alt for tugansvarsvelster. Jesus hever gjørst alt for at tu kanst være frelster. Det er fullt gjørst. Og så har vi skriftstø under her. Og så ta kjenta. Tu øyer best hesa stundina. Så takk imot Jesus Kristus som tøynon. Personliga frelsara, nu. Ja. Så vi får i tjøkkenen her, og løser skriftstøyene. Og han var ærlig, han sier til at han åtte torført, at han hei torført ved Tryggva. Jeg sier, ja, det var en av i skriften åtte hei torført ved Tryggva. Men han ville. Han sier, jeg trygg vi herre, hjelp mine vantrygg. Det var noe som sunderbort. Og en part tro, kanskje en større part tro ikke. Jeg sier vi han, at man kan be Jesus djeva seg trunna. Men så må hun mætast av åren og dagliga og vite at du tås av Jesus. Og man kommer til Jesus kvann det som han vi sin fadlun. Og man simpelthen krøtjes jo i han. Man krøtjes jo i han. Og jeg sier jo igjen, Jesus deg for tunna synder. Han sier at blau hever golde for tunna synder. Ta øynast som manglar til at du åpnar hendene og tekker imot det. Det er tøyt. Det er øysene for det. Ja. Jeg vet ikke, så prater om 2 timer, og så kommer det her til at Heilig Anden, altså jeg har Heilig Anden sier spyran. Ratt hånden ut, vil du ha Jesus, som du frelser av jædla nøy, så ratt jeg hånden ut. Og han tog i hånden og sa meg, jeg sier, ja, ta vil. Lært dere så be sammen. Ja. Men hatt det her eggvilja. Stått litt. Så tog han atla til vårt. Man byr at det her, du kunne nevne det her 20 navnene hver morgen, at det bare er en ramsa. Det er det ikke mer. God leie hver en ønstakken har trætt. Jeg minnes da jeg begynner å be fri hæson. Og øysene, alt de som kommet av min ved, og i bibelarbeidene, det øysene lenge ramsa. Anker bor i Danmark, anker bor i Schweiz, og resten bor i USA. Jeg ber god varvøyde deg, styrkja deg, og sikna deg. Øysene alt de som arbeider frivilligt, eller for løn, og prensmyn som prenta bibelen. God verje deg, sikna deg, lønar tøymen, og så er. Ja. Og det som så stortlig for en personlig til å oppleve det her, du vet, at jeg knappt kommer Guds rødt og sier, djever øyne på, du vet. Du har ikke takket feil av. Det så rævlig stortlig, at for meg at oppleve det her, god taler, og så kunne gjøre det, ikke? God og himmel, det kommer bo fra himmelen av, til God kjenner til kjurer, og han brukte til, fært jo her, og så bare lese en traktat, og be vi en menneske, og så ble det endefødt. Altså, man kunne ikke finne større høyer, større,
Ja, større høyur. Tjena harra og konga. Heimsins frelsara. Ja, moinun og tøynun. Altså, han tøyn frelsare. Du har ongan annan til, han annar til. Hvor er du stig med ut, Jono? Og som vi sier vi tar her ute, her som er og vi sier at det ikke større til og i løyven enn å få hese tingene i avgrød. Og ta hese tingene i avgrød, enten, altså du vet det, vi sier at det et avgrød, at det å få fri vi god, så øtten for deg igjen borster, så først du evet løyve, det røkker helt her til. Det vi løyve begynner nå. Men du måste halte ut. Du måste være trygg for din lentan. Halleluja. Men det brøyter simpelt en øyne innehalt i løyvene. Jeg sier vidt deg, det er ikke utan trobløyger. Og en tryggvande må faktisk gjøre noen minst lukkene ofta møyre enn en tryggvande. Og det trobult, men du har øyne komma til, vet du. Og du hever en gibre fri og gjøre alt. Du kanst nemlig være svidgen og idla viffæren årsak av at du en tryggvande. Det spør Jesus ikke fyrir. Ja. Men så det til. Hva gjør du ta? Nei, du slipper ikke hans her hånd. Da måst du ikke. Så er du svitjan. Yes, ja, det stender her i Timotheus at han som avnokta vid han, så vil han også avnokta okkon. Avnokta vid han. Så vil han også avnokta okkon. Og det at velja at avnokta han, og så bare blir vi at avnokta han. Det ikke til at og under vøykar løte at du ikke er fri med til å kjennast vi han. Men så komst du atter og bastan så innlig om å fyrirgjeva der, og han setter det innatter i tennast. Nei, det er ikke det. Det er at du bare først at avnokta han, og vi bare en avnoktare. Så det ikke så løsning at du vet at du øyne for vars frelster, så du frelster allikevel. Nei. Han kommer at avnokta det. Han kommer at sier, det kjenner jeg slett ikke. Lykka som her i Matteus 6. De skulle komme fram for henne og si, Herre, har vi ikke profeteret og gjort ondt og alt det til. Uten navnet. Da skal det votta ta, men det har vi aldri kjent det. Nå. Men tid som tryggvandig og bia for falske som god lagt deg noen hjärsta, blir vi halde av fram. År ut og år inn. Altså, da du byr, hva gjør du annars? Byr du bare 5 år, og bare akkurat året? Byr for akkurat falkon. Så gjør du god en ras, eller at du varst Du sitter anglarna i sving. Du motiverar himmelen. Ikke det himmelen kan virka lykkal, men vet at du bier, jo, vi døy å bier. Bibelen lærer til at vi bier, ta fyr røygelse opp, og ta samlast, og så ver det at så kommer nekka nyrater. Bibelen lærer det. Hvis du bier alt ut lov for en menneske, så det større lykur at hui at god kommer at tro vi ut av menneska, stegga det og kalla det. Og ta i vetsingar her og være, så det tog folk vil bygge. Da jeg ble flest, og ta en vetsing her, det hadde du mobiliseret seg til bøn i 6 viker åren.
Det var bønaringar rundt omkring her som bau. At det skulle komme vekking. Og det kom vekking. Ja. Så tid tryggvande halte av fram. Gjev ikke opp. Og så god sier vi til, fær nu til hans herre. Så er du tatt det god. Så er det ikke bare en tanke. Det er ikke bare, hva er det her? God er som en person som kommer etter der. Og han er trosker. Han trosker en til. Hvis han vil, og hvis han råkner ved at han ferdig, så det får ikke fri. Han kan ligge etter en høyland dag, eller tvær, til som, han krøker det av, altså. Og han kjøvst ikke. Han blir vi. Og så først du. Og så er det først av, så du blir for en menneske til frelse. Eller blir for en menneske til grøying til, det har vi også noe på livet. Men jeg må si akkurat som det større er å be for en menneske til frelse. Kjøtt gir rått, anden og salen er noe, helt noe annet hagre enn det. Kjør så vel. Det andre som jeg husker om, det er hvordan nevnt det er at arbeide for god. Hvordan nevnt det er at arbeide for god. Ta i du fylgjer hans av boven. Ta i det er han som vil virka. Ta det er han som sier, nu er rette tøymen. Hvis du først til folk og tøy og avtøy, og krever at jeg skulle vende om, det vorst. Det kan du ikke kreve, ja. Det sier jeg også når vi er den mannen som tog seg video er at jeg kan ikke nøye det, men jeg kan bare si at det er at God har sendt meg alt det til vorst. Men følte jeg at God var vimmer, tjammer, og fylte meg til vorst, da. Nå, hvordan nevnt det er? Det er akkurat som at du varst, du slarst en støyn, du varst. Nå bare 8 slag etter. Hvordan stått det er? Slag nummer 200, du varst. Danks. Nå brottnar støyneren. Men alt forarbeid, det er bønnen. Men legg merke til at God, han har ikke folk. Han brukar te til hatta. Han brukar noen annan i skolan her som er en gonger. Jeg vittnar vi en kvant det. Og alt spiller inn, du vet. Selv om han med han hever til at han skal vittne og snakka nek om Jesus og han skal vi allan klassan og men God brukar ein til eitt og en annan til eit anna. Og tun tjenesta og i gode kan brøytast. Og tjokken skiftande tøyre kår, som man sier. Onko det er det eitt. Onko det er ahersland eitt. Men så kunne det være ting som flytade det. Det kan være god som flytade det. Et eller annet ting. Altså for i 8 år så gjør de helt andre ting. Så kom 8 til, nu er det langt 11. Det er langt 11 år, ja. Eller 12. For 12 år så gjør de andre ting. Jeg gjør ikke det godt når jeg evangeliserer i Bæfersjukken og sånt, vittna i og... Så kom bibelarbeid. Det har brakt meg fullstendig an. Det har flott meg. Men det er ikke her vi sagt at jeg ankre hendinga for å få kunnskaper og by for en menneske. Og så året. Og nu øysene at God kan senda meg til oss til at tåsa vi øyn, vittna for øyn. Det gjør det negv av for, helt negv. Nei, vi skulle være eldhoaie.
Vi skulle være, altså, eldtoa, det skal være bal og brandur, altså, du vet, her som vi der. Ja. Eldroi. Ikke vær ikke to lunkaver. Vær ikke to kaltur. Vær no høytur. Vær høytur. Og du heldur det bia. Ja, bia. Bi. Fær no bi fær. Over at oss. Fær no bi. Høyt må jeg si at rett. Til det. Hvis du er ein som kanskje nästan ikke annet har gjort enn bi. Bi for til grannen og vinen, familie og ditt og datten. Rønt av vittna, men kanskje ikke blevet særlig sterskere i tog, men nästan det øyneste du gjør i bi. Det skal du ikke undermøte. Og ikke holde til at det ikke til undergrunns. Og alt undergrunnsarbeid, nå gjør det tunnel til havnar. Og i alle føren tar det sprøntja, du vet. Det alt fyrrøyningarbeid, det boring og lauer, løa til hver dynamitt i hålene. Sprøntjingen til det sørste. Det det som tar det kommer mål, kan man säga. Men utan allt hit, utan forbøn, utan vittningen, at det støv og vittningen, at vårt, at halte året fram, andakt, og lesa jævlevangeliet, og alt det her, året. Utan det, så var omgang til tannstunden, her og et menneske vendi ble frelst. Så bønnen at han høyla og ja, terrorisera virusmiklar. Så ikke undermet at du til at du kanskje bare en som bare bier til størst. Og om du ikke en som nekan til å løyte en annan til frelse, eller tår ikke vel å vittna, sånn at det ganske, du vet, ja, altså, du vet, du kan tekka det sin sammen, kan du ikke det? Hvor gjør du ikke det, over at oss? Det kan du godt. Men jeg sier bare at ikke undermøte alle bønner, heldur. Det var bare det. Men det som jeg lukket vil si at det at det minste du kan gjøre, det det aller minste, det bia. Bia. Kan du ikke bia? Det krever ikke nek fri med å bia.